Den er større. Med et bagasjerom på inntil 615 liter. Den er smartere. Med nye firehjulssystemet 4Motion Active Control. Den er sterkere. Med trekkraft på inntil 2500 kilo. Den er tøffere med et helt nytt design. Nye Tiguan er endelig her. Volkswagen. Innovasjoner du har bruk for. Jeg gleder meg skikkelig til Birken i år, jeg. Men i år skal jeg slå deg. Du, ta det sammen da. Men visste du det? At i dagens stillesittende samfunn så er idrettens rolle viktigere og viktigere. Å skape gode treningsmiljøer som ungdommen søker til og trives i, gir store sosiale og samfunnsøkonomiske gevinster. Det høres jo veldig riktig det da. Ja. Og derfor har Birken, Sport 1 og Dagens Næringsliv lansert Birken Ungstipendet. Birken Ungstipendet, det skal gå til enkeltutøvere og idrettslag som har gode holdninger, skaper langsiktige treningsmiljøer og bidrar til økt idrettsglede for unge i alderen 12-16 år. Welcome to Lillehammer Hotel, home of so many memorable moments of Norway. We are located just 1.5 hours from Oslo Airport, from where both the train and the newly built highway will bring you easily to our door. Lillehammer Hotel is quite spectacular. Nature surrounds the hotel, and the second you exit the building, you are immediately embraced by the breathtaking nature that characterizes Norway. It only takes 5 minutes by foot to reach the city center. Conferences, meetings, and events can of course be accommodated. We also offer a bountiful buffet. Cross-country and alpine skiing are right on our doorstep. Whether it's action, sport, or wellness you seek, Lillehammer Hotel will provide. We'll gladly serve you with both local and international cuisine in the most charming environment. Lillehammer Hotel. Memorable moments of Norway. Den er smartere, med avanserte førerassistentfunksjoner. Den er tøffere, med et helt nytt design. Og den er større, med et bagasjerom på inntil 615 liter. Nye Tiguan er endelig her. Volkswagen. Innovasjoner du har bruk for.